Velkommen til denne guiden om nettvett, og dette er da introduksjonsvideoen som skal fortelle deg litt om dette temaet. Målet for denne videoen er derfor at du skal kunne forklare hva vi mener med nettvett. Så hva er da egentlig nettvett? Jo, det å ha nettvett vil si å ha en fornuftig atferd på internett og andre digitale plattformer, altså hvordan vi skal oppføre oss der. Det finnes en rekke råd og veiledninger på hvordan du skal oppføre deg på nett. Dette er da for din egen sikkerhet, samt at både du og andre som bruker nettet skal ha en positiv opplevelse av det. Det finnes en rekke personer på nettet som ikke har gode intensjoner, altså at det de gjør kan påvirke deg negativt, og dette kan for eksempel la være svindel, altså at de prøver å lure deg, for eksempel ved at du skal oppgi informasjon om bankkort, passord, PIN-koder osv. Eller at du da får tilsendt et virus, altså at de blir tilsendt da skadelig programvare fra noen andre. Eller for eksempel catfishing, det vil altså si at noen utgir seg for å være noen andre, ofte for å lure deg. Og dette er da noen av temaene vi skal se på litt videre. For det du skal lære om i denne guiden, jo, det er da litt dypere inn i reglene og rådene for nettvett, som da inkluderer respekt for andre på nett, deling av bilder og videoer på nett, passord, hva er egentlig et sikkert passord, din sikkerhet på nett, hvor viktig oppdatert programvare er på digitale plattformer, virus, svindel, tenk før du klikker på lenker og oppgir opplysninger, og til slutt, hva skal du gjøre om du trenger hjelp? Dette er da det vi kommer til å ta for oss videre i denne guiden, men før den tid, en liten oppgave til deg. Hva er nettvett? Kan du forklare det med egne ord? Lykke til i videre arbeid med denne guiden.